Ok. Hallo og velkommen til Traumati! Episoden 5. Jeg skal mine, gutter. Gå vekk fra mitt hus! Jeg begynner å bli lei av trynene til alle dere. Men jeg føler egentlig allerede i episode 5 så begynner vi å få et nok så kul verden, egentlig. Jeg må bare begynne med huset min. Episode 5 er lenge, da. Ja. Hvem blir med å utforske? En ting jeg har lyst til å sette opp på veggen, det er å fylle ut kartet. Ok, da har vi i hvert fall en ting på lista, og det er å fylle ut kartet. Jeg må utforske for å finne jungel, så hvem blir med meg? Jeg blir med, bare vent litt. Okay, jeg er med, bare vent litt. Ok, da blir det Traumati-tur. En Traumati-engasjement-tur. Men jeg må jo gjøre meg klar, da. Kanskje lage noe jernstøff. Jeg har jo... Kanskje få det litt... Hvem er det som har tatt jern? Jeg er veldig sikker på at jeg hadde mer enn 14 jern. Jeg har ikke tatt jern enn nok selv. Benjamin? Jeg har ikke tatt... Ok, jeg stoler på dere fordi dere er mine venner. Første feiltaget jeg har gjort i denne serien. Jeg stoler på meg, men... Jeg er klar for action. Det er sånn, det er ingen vits å ødelegge videoen bare fordi jeg ødelegger ørene dine. Jo, det skal jeg fortsette med helt til slutt å synge videoen, eller i livet mitt. Ok. I videoen, eller i livet. Ja vel, det er vel en måte å bli kvitt vane på det, å være venn med Sam. Wow, jeg fikk ekko av den latteren, jeg hørte ekko av den latteren, og jeg skal aldri le igjen. Fytt, det var stygt da. Jeg merker at den intime spøken våres er å hate vennskapet våres. Det er våres intime spøk, hadde jeg lagt merke til det, egentlig. Jeg liker ikke vennskapet. Hei, hvem er det som har flyttet blomsten min langt ut i skogen? Hvem er det som har gjort det? Hvordan våger dere å komme her og ødelegge skjønnhet? Hvordan våger dere? Åh, det er svart måne. Svart måne! Jeg skal treffe ham på toppen av fjellet. Jeg claimer toppen av fjellet. Mitt fjell. Topp. Det skal du ikke ha satt på. Ok. Men jeg skal fortsette å treffe ham der. Men det er akkurat sa du ikke skulle. Ok. Men det er jo greit å ha en treffe ham der, da. Ja, men for lenge jeg får lov til å bruke ham. Nei. Jeg replanter. Ja. Jeg hjelper å bygge den opp. Jeg har seng og sånn. Det eneste problemet jeg har når det gjelder å spille Minecraft er mat. Har du noe mat å donere, Sam? Jeg har aldri problemer med mat. Men jeg har ikke mat av det. Åh. Og så der klikker Minecraft igjen da. Bare vent, jeg må bare inn og ut og spille. Ja, men det er akseptabelt. Vet du hvorfor? Vet du hvorfor, sa jeg? Vet du hvorfor? Hvorfor? Vet du hvorfor egentlig? Vet du hvorfor? Fordi hei. Ok, jeg skal lage en fiskestang og prøve fiskemat. Stangfisk. Stangfisk. Men du, bare sånn fun fact. Ja. Vi skal jo på eventyr nå. Ja, og hvor lenge varer det hvis det dør av sult? Nettopp. Du skal være med på eventyr nå. Jeg håper jeg er så heldig som du var på denne verden vi spilte, hvor du fikk en fiskestang med løkk og sånn en chance på. Benny, du skal ikke... Benjamin går ut på eventyr nå. Nei! Nei, han samler mat! Jeg er innenfor. Fitte! Han er ut på eventyr. Vet du hva? Siden Benjamin har laget en jævla fiskehytte, så skal jeg stå der og fiske. Ja, jeg har til og med laget fiskestol. Ja, men jeg gidder ikke å bruke den. Hørte, jeg liker måten vi bruker den der veien min. Hvilken din vei? Ja, jeg gidder ikke å gå rundt. Hvorfor skulle jeg egentlig gidde det? Hvorfor gidder vi å gå? Det er lengre. Det er lengre å gå. Jeg håper så kommer det til slottet. Sam, du forstyrrer fisken min! Jeg fikk en klovnefisk. Man kan ikke spise klovnefisk. Man får bare gi meg mat av deg. Åh, jeg vil ha en kake. Så du hjelper meg, jeg er syk. Jeg fisker for kake. Jeg sa at jeg var syk.
Det er sånn... Ok, vet du hva? Jeg skal la det gå, siden jeg hater dette bygget. Jeg hater det her. Det er dølle prank-forsøk, vet du. Bare ødelegge en blokk i gulvet. Hva? Nei! Hva er det du holder på med? Det er min dopp. Slutt! Det er min dopp! Gå vekk fra doppen min! Jeg klarer ikke å se om jeg vinner noe. Nei! Jeg tror du fikk fisken min. Ja, jeg gjorde det. Nei, den skal jeg ha! Gå vekk! Gå vekk! Få aldri video. Få aldri video på det heller. Gå vekk, Sam! Ja, jeg fikk ikke det. Jo, det jeg gjorde det. Fikk en rå fisk. Jeg blir mobba. Noen? Ja, meg. To string de kan donere til meg. Nei, for jeg brukte jo smine på MIN fiskestang! Som du ikke har rettigheter på. Han bare plunder kisten i da. NEI! Ja, jeg er skummel med sniperen! Det er du ikke. Jeg er dum på sin mening. Ja. Er du der enda, egentlig? Nei. Jeg tror kanskje han har vært vekk lenge nå. Han har vært stille for en gang skyld, så. Ja. Men han tar sikkert bare Benny. Skal vi ta det som er problemet, egentlig? Jeg fjerner faklene i huset litt, og så venter jeg til å komme og spawne mobs, da kan jeg ta det. Hvorfor? Hvorfor, Sam? Kom deg høyt fra huset mitt! Sam, for god idé. Fuck fiskeslanger. Sam! Jeg synes det, du er veldig jødisk! Åh, jeg fant en spider. I min cave? I min! Nei, Sam, jeg kikker deg snart. Gå vekk! Ja, du må lære deg å ikke spøke med Sotto de Kaiser. Sotto. Det høres elegant ut, ok? Hvorfor har du tatt vekk? Det høres hei tullet ut. Nei! Takk, din Jesus-sønn er døden. Fjeset ditt når jeg gjorde det. På Minecraft. Minecraft-fjeset ditt ser så dumt ut i vann. Benjamin, er du her nå, egentlig? Her, hvordan går det? Han er ikke akkurat offline. Kan du svare... Er du egentlig der, Benjamin? Kan du svare? Er du der, Benjamin? Benjamin? Finns du? Er du der, Benjamin? Benjamin, hallo? Hvordan er han der? Nei, han er ikke der! Kos. Du vet at et eneste ord, et enkelt ord, du trenger å si, det er ja. Eller franske kake, det du velger. Ok, han er ikke det. Kan du ringe han opp igjen? Åh, problem. Nei, iPaden min ligger nede. Så derfor orker du ikke. Lettis! Nei, dere kan ikke ringe han opp. Jeg brenner ned huset ditt, jeg har flinten stil, bitches! Hva gjør det, du? Jeg er ikke vag huset, bønnen min. Jeg prøver å ta test om henne her. Jeg sulter ihjel, vet du hva? Jeg tror det beste er å ta selvmord. Det finnes sikkert masse mat på veien nå. Masse mat i prosessen! Ja, fuck fisking. Fuck fisking! Nei, vent, jeg trenger den fiskestangen. Jeg fisker litt. Det er mens bønnen min er AFK. Kan du drepe meg, Sam? Åh, jeg fikk en ginger... Nei, jeg har en gingerfisk. Drep meg! Yes, kult! Ok, nå kan vi være eventyret uten Benjamin. Ja, for det gjør meg sånn... ...med konsekvensene. Sånn går nå dagene. Men det gjør vi... Nei. Ok, her kommer du Benjamin løbens. Hallo, Benjamin! Vi har ikke drept på eventyret uten deg, altså. Jo, vi gjorde akkurat det. Nei. Jeg tror vi må gå på eventyr i en annen episode og fylle ut kart og sånn. Her ser vi Benjamin tulle. Vi så når du legger litt før han datt ned, så står han bare og spredde deg i luft. Nei, ikke dø, det er trist. Kan vi beskytte Benjamin? Ja, vi må beskytte han fra hesten. Så tar du herre slimes. Mine! Vent.
Det er ikke fullmåne engang, ok, det bare kommer hver natt. Vi trodde vi hadde vært smart å finne på den. Nei, ok, det er ikke lurt å... Den er min! Min! Gå vekk, dum boy! Som er dum i fjeset. Må jeg bare hoppe inn foran sverdet ditt? Ja, det var din feil. Ja, vet du hva? Vi gir den til han. Ok? Slepp meg vekk! Kom an! Kom i løpet! Kommer du? Ja, vi mobber han! Kjempegøy! Hurra! Hurra for deg, og fyller i tøy for deg. Vi må løpe langt, langt, langt vekk, og løpe fra han. Ok, jeg må koke biff. Det er barbecue-party hjemme hos meg, som du ikke har invitert hos. Bare, men holde fortsatt på med den samme slimen. Stakkars gutte. Nå har vi løst matproblemet, kanskje. Nå fikk jeg energi, men det slår i hele tid. Ja, hvis du skjever det, så går du ut om natten og dreper monster. Jeg gir bank til Pia. Det er jo basically det det betyr. Vi må begynne å lage stier til hverandre, da. Nei! Kom det vekk. Vel. Ja, vi må lage broe. Det demmer jo. Ja, men... Benjamin må flytte først, for han skal ikke bo der. Han skal ikke være der lenge. Skal vi starte prosjekt? Nei, men da kommer Benjamin til å gå ut av verden og aldri gidde å spille med. Nei, det er derfor vi må få han til å få lyst til å flytte. Jeg har egentlig merket i hele dag, så har jeg hatt bukser på feil vei, og det er egentlig mer behagelig enn å ha en riktig vei, faktisk. Følg meg mer fri i buksa. Men jeg... Har du fått, så er det vel fri når du dro ned buksa. Jeg er litt så lite for skrekka, øyne. Men med den samtalen som dere ikke skal vite noe om, så tror jeg vi avslutter krematig. Vi skal avslutte denne... Hva var det? Og så stjal jeg en soppstuing fra han. Jeg så en brun ting som bare fløy forbi skjermen, hva var det? Haie. Det var en slime! Hva var det for? Hvor kom den ifra? Hva var det som drepte den? Hæ? Ja, finner du øyne som bare slimes rundt omkring? Ja, bare det med denne, at han fløy ned fra fjellet. Mr. Plops, jeg fant deg igjen! Åh, hei! Jeg angrer allerede på at jeg ringte han. Sam! Ok, nå avslutter vi med at jeg spreng huset til Sam. Jeg våger å drepe Blobs. Nei, ikke gjør det. Men dere... Jeg fant han endelig. Jeg trodde jeg hadde mistet han, men jeg fant han. Det var trist. Jeg sprang ingenting av Sam sitt hus. Hvor var det jeg dødde? Du sprang rett ut på huset mitt. Ja, akkurat det jeg sa. Men skal vi nå avslutte med at Benjamin til og med kan si ha det? Ja! Ja! Så det, ja, vi var gode til å avslutte denne gangen. Ja, så da ses vi. Ha det! Dere gidder aldri å si ha det. Hva gjør vi med det? Nei, altså, du har noen av tingene du mistet. En god steg. Og en økt.